Du har vel kanskje fått det med deg. Det det amerikanske valget I dag, og vi på American College her I Moss, hvor studentene samlet for å følge med på hvordan dette her til slutt ender. Og vi har til og med fått med oss en som har stemt ved. Alexander, hvordan var det å stemme I USA? Det var ganske mye annerledes enn det var å stemme I Norge. Da måtte jeg registrere meg på nettet, og så dagen etter så ble jeg registrert. Sånn. Ja, så du har sendt en sånn poststemme, eller? Ja, og så da hadde jeg muligheten til å stemme via posten eller via e-post. Ja, og da valgte du? Og da valgte jeg å stemme via e-post, bare fordi at det mye lettere og det går mye fortere. Og det trygt? Det blir ikke noe krangel om det etterpå? Det kom opp en varsel om at det kan bli sett av enkelte, at e-posten kan bli tatt. Men jeg tok den sjansen. Ja. Ja. Du, hvordan har dette valget her vært på Facebook sammenlignet med det valget som du var vitne til for 4 år siden? For 4 år siden så var det mange flere innlegg. Da hver gang jeg gikk inn på Facebook så kom det alltid en artikkel fra NRK eller TV2 om Trump eller Hillary Clinton. Og så var det mange flere valgkampanjer. Ja. Men I år derimot da, så var det en kontrast. Det var ikke så like mange innlegg og mange færre valgkampanjer. Og antageligvis på grunn av koronaen? På grunn av korona, ja. Ja. Det var det jo mange flere, men, så det ikke skulle ha store folkemengder. Ikke sant, men Trump har jo hatt en del rallies allikevel da. Han har det likevel. Ja. Han ikke... Han bryr seg ikke like mye som de andre. Takk skal du ha, så blir det spennende å se hvordan det ender til slutt. Vi har flere folk her samlet I et annet klasserom også. Blant annet Kamilla, som jo har bodd I New York til tider. Og hvordan har det vært å følge den amerikanske valgkampen herfra? Det har vært veldig spennende. Det har det. Ja. Det veldig, for det jo mange på skolen her som skal til USA og flytte til USA neste år. Og hvem håper du president da? Joe Biden. Og det var veldig så lett det kom. Ja, det kom veldig lett. demokratisk land, så ja. Ja. Og det det som har vært stemningen her på skolen også, kanskje? Ja, den største spenningen og stemningen har vært. Ja. Nick, du styrer her. You're American. Yes, yes. I'm from the US originally. I've been living here for 6 years, but I work at the college. Yeah. I work with all these students. And how important this is this election? Whew, it is so important. I think especially working with these students, they're so invested in it and they're gonna go to the US. So when I check their social media accounts, because I work with social media here, it's so fascinating to see all the things they're posting because Gen Z is like sharing so many things, Black Lives Matter, about the economy, everything. So I see. It's super important. Yes. John Smith skal gi oss været. Følg med på valget her.